Nå sjekker du på Paradise Hotel. Mm. Hvordan i alle dager gikk det seg til? Jeg er veldig nysgjerrig på det svaret, merker jeg. Tror jeg det er mange som er. Jeg har egentlig tenkt på å vært med for sånn 2 år siden. Men så var det ikke helt riktig timing, for det var så mye annet som skjedde. Og jeg kunne ikke ta meg fri i innspillingsperioden. Og det kan jeg jo egentlig ikke i år heller, men jeg bare dro. Nå har du sagt det. Ja, det er litt sånn nå eller aldri, og jeg skal dø ung. Oi! Så da er det nå eller aldri. Det var brutalt. Brutalt ærlig. Brutalt ærlig. Hva er det du håper å oppleve når du er på hotellet? Jeg håper faktisk å få mye nye venner, og liksom bare lære å kjenne meg selv og andre mennesker mye bedre. Ganske fint svar da. Er du åpen for å ha sex på TV? Ja, hvorfor ikke? Ja, hvorfor ikke? Jeg er allerede overrasket nok fra før om liksom, min første sextape kommer fra PH, liksom. Det er noe som burde lekket for lenge siden. Oi! Tror du de andre deltakerne kan bli starstruck da, å se deg? Starstruck. Som det heter Paradise-språk? Jeg tror ikke de kommer til å innrømme det. Nei. Men jeg vet at alle blir det. Ja. Og det er helt greit, for jeg hadde blitt det, ja. Ja, du hadde det. Ja, altså... Ja. Selvfølgelig. For, det er jo helt naturlig at man blir litt shaky, liksom. Mm. Men jeg tror jeg kommer fort ned liksom, på jorda til alle sammen, og blir bare god venn med alle sammen.